Nei, der kom de begge to likt, ja. Så tar vi dette inn først, for det blir det letteste. Tekstbærsprant Jaren er tekstbærene. Tog 205 er kommet til Eina Eikolima-Sierra. Og kan tog 210 kjøre fra Eina Eikolima-Sierra. Jobben går jo ut på å fremføre tog sikkert. I samarbeid med nabotekstbær og togledere og førere. Jeg synes det er veldig koselig å jobbe som trafikkstyrer på Gjøkobanen. Det er en veldig artig strekning. Med tanke på at det er strekning med togmelding oppover her også, så blir det jo litt nostalgisk. Tekstbær Gjøvik, tekstbær Eina. Tog 210 er kommet til Eina Eikolima-Sierra. I regelverket så står det at tekstbær skal være på plattform ved togs ankomst og avgang på strekning med togmelding. Når toget kommer inn, så må man jo da ut og hilse. Og så gir man kjøretillatelse. Og så må man da stå og se på at toget går. Før man kan gi kjøretillatelse, så må man jo se at man har stilt signal. Og at togveien er klar da, for toget til å kjøre ut. Tekstbær Eina. Tekstbær Eina, det var tekstbær Gjøvik. Tog 205 er kommet til Gjøvik. Bravo, Alfa Lima. Mottatt Eikolima Sierra. I togmeldingsboka så skriver vi ned klokkesletter for når vi melder ankomst og avgang her på denne strekningen. Så det er jo det togmeldinger gjør. Det er våres måte å passe på at det kun kjøres ett tog på strekningen om gangen. I tillegg så skriver vi ned eventuelle merknader, da, sånn som arbeid i spor, eventuelle feil, andre meldinger som er viktige. For det er det som er hensikten med togmeldingsboka, er at hvis noen faller om på stasjon, så skal noen kunne komme og bare ta over uten noe mer informasjon. Da. Selv om du ikke møter så mange folk hver dag, så snakker du jo veldig mye med dem. Så du får jo et veldig godt bånd til alle som er på stasjonene rundt omkring her. Og det er veldig fint å ha et så godt samarbeidsforhold også, til både førere og togledere og andre tekstbær. Og så synes jeg det er litt sånn nostalgisk med hele jobben å drive her, og jeg synes det er vanvittig gøy. Ja, å drive togframføring.